Tredje objekter kan være informative og koselige å bruke i en PowerPoint-presentasjon. Men vær obs, en slik animasjon kommer fort på 25 MB, og PowerPointene kan bli ganske store. La oss se hvordan vi gjør det. Jeg går på skillekortet som er sett inn. Så går jeg bort på den som heter 3D-modeller. Da får jeg opp denne oversikten. Og jeg kan nå lete meg gjennom disse her, eller jeg kan søke meg fram. Jeg leter for eksempel etter en hund. Søker jeg etter en hund. Når jeg skrev inn hund på norsk, fant jeg innen ingenting, men jeg fant inn dog på engelsk, da fikk jeg mange treff. Og da velger jeg meg en av disse hundene. Og legg merke til at det er sånne bevegelseikoner på noen av de. Det betyr at den også er i bevegelse med en animasjon. La oss titte på to stykker her, setter inn denne, og så skal jeg også sette inn et stillbilde, bare for å vise dere forskjellen på disse her. Jeg går inn her, og så velger jeg en som ikke skal være animasjon, dette hjertet for eksempel, sett inn. Så der var det også en animasjon på dette hjertet. Vit at dere kan dra disse objektene rundt og flytte på de i forhold til hvordan det vil se ut. Men i dette tilfellet så skal jeg ha en hund. La oss se på denne hunden, den kan jeg også flytte rundt slik at jeg får forskjellige vinkler på hunden i forhold til hva jeg ønsker å visualisere og få fram i bildet. Nå skal jeg gå inn og så skal jeg skrive inn en tekst om denne hunden. Jeg setter inn en tekstboks her og så tar jeg Ctrl V. Det er en hund som logrer med halen. Nå tenkte jeg at jeg skulle bruke muligheten til å også vise dere en funksjon til, nemlig tegnefunksjonen. Så hvis jeg går på skillekortet tegn, så får jeg en del forskjellige verktøy. Så hvis jeg nå skal tegne inn et hjerte, så kan jeg gjøre dette her. Det er selvfølgelig bedre med et tegneverktøy enn sånn som jeg må gjøre nå, å tegne på skjermen med en penn. Vi kan også gjøre dette her til en faglig oppgave. La oss si for eksempel at jeg sier til elevene, de får utdelt denne PowerPointen, og så sier jeg, ta og velg denne utgulingsverktøyet, guletusjen, og så markerer du alle verba med gult, så tegner du inn verba i det som er skrevet på skjermen med gult. Og så kan du også si at ja, ta og også merk ut substantivene og strek under med rødt. Og der tar jeg en hund og halen som jeg markerer som substantiv. Jeg kan også kombinere med å tegne på objektet hvis det er noe jeg skal vise på objektet for eksempel. Dette var 3D-objekter som er veldig spennende, men tar litt plass og tegnefunksjonen i PowerPoint.